T'as combien? Ok. Nå har de jo laget 4 episoder med Knuteskolen. Det er riktig. Hva nå? Nei, nå først blir det vel juleferie, eller puleferie, mener jeg kaller det. Og så samles vi igjen på nyåret, og jobber ut nye episoder sammen med redaksjonen. Da reiser vi sikkert på et seminarhotell et sted. Planen er vel at vi skal lage 2 sesonger til. Den første går vi i gang med i januar, og så går den frem til sommeren, og så begynner vi på en tredje sesong fra høsten av. Yeah! Nå har dere laget 4 episoder med Knuteskolen. Hva nå? Nei, nå blir det jo å prøve å få gitt ut, sånn at vi kan liksom tjene litt penger på det. Vi har i hvert fall personlig veldig lyst til å få gitt ut på Blu-ray, altså HD-kvalitet. Det er klart, det er jo bare 4 episoder, så det er vanskelig å selge det, men hvis man reiser rundt på nok talkshow, så også Senkveld, Skavlan, og selger seg skikkelig, så tror jeg vi kan i hvert fall solgt en del 1000x av Knuteskolen på Blu-ray. Kan du si litt om hvordan ideen oppstod med Knuteskolen? Ja, ideen med Knuteskolen oppstod vel hjemme hos meg. Det var en kveld jeg satt og hørte på noen gamle plater, og så bare kom ideen liksom til meg, og så ringte jeg til Tore, og så sa jeg at jeg har en idé her om en Knuteskole. Og så oppstod vel misforståelsen allerede der i den første telefonsamtalen, for Tore trodde at jeg mente han, mens jeg snakket om den gamle tryllekunstneren Tore Torells Knuteskole. Ja, jeg satt, det er jeg som kom på ideen, jeg fant det på. Jeg satt på jobben, og så kom jeg på, jeg har lyst til å lage noe som heter Tores Knuteskole, hvor jeg er i sentrum, hvor det handler om meg og Knuter. Ideen oppstod vel opprinnelig hos Tore. Det var han som hadde lyst til å lage Knutunderholdning for altså P3-TVs seere. Og det var greit det, men jeg synes det var litt merkelig at han kalte det Tores Knuteskole. Og vi klarte vel også å døpe det om til Knuteskolen, eller Radioresepsjons Knuteskole, en periode. Men så var det da en rekvisitør her på NRK, som nå selvfølgelig har fått sparken, som skrev Tores Knuteskole på en stor plakat, og da ble det liksom Tores Knuteskole. Hvem som fant på liksom konseptet Radioresepsjonen i sin tid, det aner ikke jeg, men altså, det har vært rart hvis det skulle hete Steinars Radioresepsjon. Altså, vi er jo 3 stykker. Så hvorfor har dere da valgt å bruke det som programleder bare en gang? Det var fordi at de andre var ikke fornøyd med at det bare skulle handle om meg. Så de ville også gjerne være med, og jeg synes det egentlig var en god idé, for da får du ikke så stor slitage på programlederen. Dessuten så er det kreativt. Ja, fra min side var det aldri meningen at han skulle være programleder mer enn den ene gangen. Og når vi så på lyttertallene og seertallene etterpå, så viste jo de at folk var ikke så begeistret for Tore som programleder, at når jeg og Steinar kom etterpå, så steg jo seertallene ganske kraftig. Spesielt da jeg var programleder, da steg de veldig kraftig. Vi har brukt Tore som programleder en gang, nettopp fordi alle skulle få lov til å være programledere. Det er derfor folk har reagert på at liksom, hvorfor er Bjarte programleder nå når det heter Tores Knuteskole? Hvorfor er Steinar programleder nå? Jo, fordi det egentlig skulle hete Knuteskolen. Og hvem synes du har vært den beste programlederen så langt? Objektivt sett meg selv, men det er fordi jeg har sett seertallene eller nettklikkene i ettertid, og der har det vært en jevn daling etter at jeg var der. Første episode hadde flerfoldig 1000 seere, og så gikk det jevnt nedover for hver gang. Så jeg følte ikke at det gikk så bra selv, men den har jo mest seere da, så det er jo den beste episoden. Jeg synes faktisk Steinar har vært den beste programlederen så langt. Men subjektivt, så mener jeg Steinar da også. Det er ikke interessant. Det er helt likegyldig. Altså, det er helt revnende likegyldig. Revnende likegyldig hvem som er den beste programlederen. Ja, altså, hvis dere kunne gjort noe annerledes, hva ville det vært?
Da ville jeg nok... jeg ville nok ha... hatt litt flere knuter i hvert program. Du kan jo stille noen andre spørsmål, ikke bare... altså, bare noe annet enn Knuteskolen også. Ja, ja. Hvis du kunne gjort noe annet med Knuteskolen, hva ville det vært? Jeg ville hatt mer knoper, mer surringer, jeg ville hatt spleiser. Hvis jeg kunne gjort noe annerledes, så ville jeg vært tøffere nok i den første telefonsamtalen jeg hadde med Tore, og så fortalte at det var ikke han jeg tenkte på da jeg kom på ideen med Tores Knuteskole. Men utenom knutene, hva er det viktigste dere har lært av Knuteskolen? Jeg har lært at det er viktig å filme knutene, så at det kommer på TV også, ikke bare at man snakker om knutene. Et kamera på knutene tror jeg har vært viktig. Og så tror jeg det har vært lurt å ha, så kanskje at, nei, det andre fungerer egentlig bra. Et kamera på knutene synes jeg har vært bra, men det er mest det er han som filmer det seg selv, eller du. At det ser ikke så dritkult ut når jeg løper på TV. Jeg kommer løpende til mikrofonen helt i starten der. Det ser ikke bra ut. Og så kanskje kutte det der med trekke tau, for der kommer ikke jeg så sinnssykt bra ut av det da. I noen av episoden. For du tapte jo for Anita. Hva tenker du om det? Akkurat den sekvensen der jeg tapte trekke tau med Anita. Det synes jeg bare var sårt og guffent, for det var på en måte den episoden jeg tenkte at her kan jeg faktisk vinne. Det har jo lært selvfølgelig mye av knuter og sånn, men hva er det viktigste utenom knutene du har lært av Knuteskolen sesong 1? Hva er det viktigste jeg har lært av Knuteskolen bortsett fra knutene? Altså, knutene er jo Knuteskolen. Det er det som står i sentrum. Men det er klart, sånn produksjonsmessig har jeg lært hvordan lage et forbasket bra magasinprogram med lavt budsjett, det har jeg lært. Hvordan oppføre seg foran kamera, intervjuteknikk, hvem bør man ha i gjestestolen, sånne ting har jeg lært. Hvis du snur ansiktet bare litt grann den veien. Lytteren Ida skriver på hjemmesiden deres at dette kunne blitt fredagsunderholden. Ida. Lytteren Ida? Mm. Hallo, hei. Skriver på deres hjemmeside at, at dette kunne blitt en bra fredagsunderholdning. Mm. Hva synes du om det? Det er et veldig interessant forslag å sette oss på gullrekka. Jeg synes kanskje programmet er litt kort. Så vi må ha gått mellom bit for bit. Altså, du kan ta vekk litt fra bit for bit, for bit for bit er et veldig langt program. Altså, det er nesten en time langt. Jeg tror det kanskje er til og med en time langt. Så 10 minutter Knuteskole, etter bit for bit, før Nytt på Nytt. Så tror jeg, ja, det er virkelig, det har jeg tro på. Det har jeg tro på. Nei, det tror jeg ikke ville fungert noe særlig. Fordi at jeg tror ikke programmet er bra nok. Jeg tror det kunne vært fredagsunderholdning på NRK 50, hvis du skjønner hvor viktig jeg tror det er. Sånn, samtidig som bit for bit på NRK 50. Kunne gått, og så kunne det jobbe seg oppover 49, 48, 48, jo bedre det ble. Men jeg tror man kanskje måtte droppe hele knutekonseptet og bare ha gjester, og kanskje band. Kanskje Sivert Høyem og sånn. Ideen er jo ikke så dum, men at når jeg så hvordan resultatet ble, så tenker jeg at Ida har ikke greie på radio og fjernsyn og masse medier, og hva som må til for å kunne få store lytter og seertall på en fredagskveld på NRK. Så don't give up your day job, for å si det på den måten. Stay with your horse, eller lest. Nå går dere i gang med sesong 2 av Knuteskolen rett etter nyttår. Mm. Kan du lekke noe fra den innspillingen der? Nei. Før vi avslutter, er det noe du har lyst til å si direkte til serien? Der tau og rep er, knyter knutes kan. Mm. Jeg vil si tusen takk for at dere klikket dere inn og så på Knuteskolen. Må se i kamera. Tusen takk for at nettopp du klikket deg inn og så på... Tusen takk for at nettopp du klikket deg inn og så på Tores Knuteskole
Tusen takk for at du klikket deg inn og så på Tores Knutteskole. Sleep.